Vet du hva jeg tenker på? Nei, jeg vet ikke det før du sier det da. Jeg tenker på at absolutt alt rundt oss er laget av mennesker. Tenker du noe om det? Hva mener du? Nei, altså alt rundt oss er laget av mennesker. Og da mener jeg ikke sånn, bare de sånn obvious tingene, sånn som biler og veier og lamper liksom, men alt. Absolutt alt vi omringet av laget av mennesker. Ja, så tenker du på det noen ganger, da. Eller sånn, litt sånn iblant, I hvert fall. Hunder, for eksempel, da. Ja. Altså, de har jo blitt avlet frem gjennom flere tusen år for at de skal være attraktive for oss som forbrukere, og at vi skal ville kjøpe dem. Altså, sånn, den avlingen har jo ført til at noen av dem har dårligere helse eller kortere levetid altså den lille fluffy hunden I vesken til folk pleide å være en ulv altså tenk på det da det helt sjukt ja det faktisk helt sjukt å tenke på shit, det sant altså jeg tenker på at vi har behov for å dominere en rase på den måten der for så kaller den vår beste venn det faktisk feil på alle måter da og en annen ting jeg tenkte på som helt annet da, men sånn, tenk på skolesystemet vårt. Tenk på at når vi er 16 år, så har vi gått 10 år av livene våre på skole. Og vi har lært, alle sammen har liksom lært det samme, fordi noen har bestemt at det må vi. Altså, det jo, det blir som at vi produkter som kommer ut av en fabrikk, som akkurat de samme produktene, som kommer ut av den samme fabrikken. Fordi de har bestemt at de skal liksom, lære innenfor en bestemt ramme, da. Seriøst, det det beste vi får til, liksom. Det må jo, det tusen andre ting å lære, da. Bare det, men sånn... Tenk på maten, for eksempel, da. Ja. Altså sånn, all maten vi spiser jo laget av mennesker, for mennesker. Altså sånn, grønnsakene genmodifiserte og kyllinger ja. For eksempel det jo ikke dyr som vi jakter på og så spiser nei det jo de jo stappet full I bokser og full av andre kyllinger og så de gitt masse hormoner Og så har de fôret med soja, som gjør dem feite, og som gjør oss enda feitere. Og hvem det som har bestemt at det greit? Jeg vet ikke, men det ikke alle synes det greit, da. Vegetarianere, for eksempel. De synes ikke det. Ja, men så det jo ikke sånn at det bare løsningene som menneskeskapte. Det jo problemene også. Det sant. Altså, det sant, altså. Vi vet at det nok ressurser I verden til å mette 13 milliarder mennesker, ja. Og likevel dør folk av sult, mens andre dør av fedme. Ja. Og altså, ikke bare det. Altså, se på parken for eksempel, da. Ja. Altså, det jo ikke sånn at det her bare tilfeldig natur. Det jo noen som har planlagt dette her. Det jo noen som har planlagt at de trærne der står I en rett linje sånn, og at Og at den busken akkurat den typen, at den står akkurat der. Ja, det sant, da. Jeg tror som folk tar det der veldig fint, da. At ting som det akkurat sånn som du sier nå, da. Og det som det bare fordi noen har bestemt at det skal være sånn. Og på den måten så har vi fått egentlig bare masse sånne fucka normer og regler som sier liksom hvordan ting skal være. Og vi synes det greit bare fordi det alltid har vært sånn, da. Det jo ikke sånn at forandring flyter. Nei, det ikke alle som synes det, ass. Altså, alt som nytt skummelt. Ja. Men jeg synes egentlig det skummere at vi bare godtar at ting sånn som de og ikke prøver å endre på det. Det derfor jeg liker det, vet du. Fordi du tenker på den måten.
Jeg redd. Ja,